Vaktin değiliz bu taş falan. Yusuf nerede? Nasıl Osman Gal? Ben su versene Necati. Oh. Fick jag på kameran. Deilig, Lude. Jeg fikk den på video, hvis du lurer på det. Han fløy, ass. Gå! Det är varvaske! Vaske! Vaske! Vaske!
içeri. Stop yum, stop yum. Bir noktumu ver. Bravo, bravo. Hep arkanda. Gel bir go. Hocam. Gel, gel, gel. Kaç oldu be? Düşme gitti, ho. Tamam, düşme gitti, ho. Hadi bravo Lösko. Gel, gel, gel. Gel hocam. Bu. Şöyle ettir versene. Korner. Ya. Ya. Oo. Şimdi. Henke! Henke! Henke labere! Neil Smith labere! Ooo! Yes! Ja! Yeah. Nei, det! Han mest med to roller! Hæ? Ja, han må jo gå det hat-trick nå. Kanskje Ness kan begynne å spille striker? Bra, Filip! Han spiller jo... Han spiller jo høyre bekk mot oss. Men jeg tror han er jo midtbane, egentlig. Kalmıştır biraz, he? Seriøs dommer, ass. Nasıl patladı lan? Yerden at, yan at küçük yerden. Ya sen de benim yeni uşu ya. Bra Nico. Hele. Rule. Bra Jon. Dra på. Å, deilig. Kom an. Gjemme. Ness. Gjemme.
Hvorfor faen var det frispark da? Det var faktisk jævlig deilig. Kom an, Blanes. Hattrick. Ja. Jeg tror ikke jeg fikk med den ballvendingen der av Nikolas. Yes! På bakke! Yes, Peter! Nå, Emil! Ja! Å, kom an da. 45. Åh! Evet, değişiklikler var. Kardeşim, teşekkür ederim. Şöyle yapsaydın ya götünden. Anladık adamı ya. Elini alasın. Nasıl? Net. He? Net. Valla var, nasıl olsun. Ah, jeg skal bare sende en sak. Jeg tror vi går på corner i matchen her. Bra touch, Lude. Ta med nå. Sett fart, bare sett fart. Bra, bra. Bra, Jon. Jeg fortsatt han dømme på den, altså. Han lagde kanskje litt trøbbel på den, da. Skal du være på vei? Kul, ass. Nå må jo hat-tricket komme snart. Fy faen, ass. Bra, Nico! Bra, Nico. Sen de şurada ya.
Nico er pace, ass. Der startet Nico så jævlig lenge etter han. Han var i toppfart, men Nico tok han. Det er så bra bassen. Nå må vi gå der. Ja da, deilig! Faen, jeg får så lyst til å spille, ass. Sjekk klokka nå. Ja, jeg ble ikke koblet til, ass. Jeg kan være rett på. Gå, Lude! Gå! Da presser vi!